Bir kanka eşit ara yoksa kız abin ya. Düzme yoksa. Haranoş pas. Neke? Du tror ikke han har noe spørsmål, nei? For den er det som ikke har noe spørsmål? Ja. Ja. Du sa det, han ikke har noe spørsmål. Ja. Fortsett. Ljuger du eller ikke? Fortsett, bare fortsett, bare fortsett. Vi banker ned mange. Du klar? Ja. Er han svart? Nei. Det er han ikke. Er han fra Sverige? Nei. Tar vi noen svenskene. Har det vært Adrian? Nei. Er han over 1,75? Men da må jeg spørre, er han norsk? Ja, det er han. Er han norsk? Ja. Jeg føler jeg har bra overtak, så jeg spør igjen. Er han fra Island? Nei. Har du vært? Har du vært en keeper? Nei. Nå har jeg bare en igjen her, Emil. Du har bare en igjen? Ja. Du har valgt Basil? Nei. Det har jeg ikke. Hæ? Det har jeg ikke. Da har du jo ljugd, da. Jeg har ikke ljugd. Jo. Nei. Han har ljugd. Du har ikke norsk pass, det har vært det der. Å herregud, selvfølgelig har jeg norsk pass. Du har dansk pass? Nei. Da har du lykt meg i mellomhånd. Nei. Jo. Nei. Da har du lykt meg i mellomhånd. Nei. Men da vant jeg. Du gjorde ikke det fordi du lygde. Nei, men det er du som har juksa her. Det er du som har juksa. Du har dansk pass. Nei, jeg har ikke norsk pass. Du har sett det kanskje 70 ganger. Jeg har sett det grønne passet innom. Han er lyg. Jeg vant. Altså, juks. Vi kan ikke sitte her og jukse. Vi kan si uavgjort, og så har vi en ny greie. Vi kan ikke sitte her og jukse, Emil. Da blir det for vondt. Du er dansk. Snakker sånn her. Nei, jeg snakker klink norsk, jeg.